Ta merstest òsne av spil noen og kanskje særlig til KOI som hadde ylt til å skapa gaua alvståer. Betur la 4-36 da tar her av an. Jakob Borg får bolten fra Magnus Jolsen, setter Bøynakaus som hadde malen og snudde Jakob Mikkelsen 8-0 til på 36. KOI hei troblagar I verje parten. Få ikke bolten bortstor, men skåtet til Dennis Holmberg ikke noe godt. Støan 8-0 I halvleitsnån, og I 17. halvleitje får KOI hjelp fra Håpe Fjepparon. Men det hjelper løyte. Roald Jakobsen tekker frusparsk, 2-0 og heimalige tekker 2-5 mot sikkernon. Det sås nu tydelig at heimalige var nekkrammar etter bultnon. Tar kjempa vel av myene, og Jakob Borg legger nekk 4. Jakob Mikkelsen vil nøyter ut I brottstøynen etter bultnon. Ikke fyrre enn måtte enda noen av dissnån for KOI omkring lukjene møller kan. Lars Muller dømer for å bli 6-3 målver gjennom hildebultnon I mer enn 6 sekund. KOI får frysbarsk, som I første etlover misnøyt. Bultren kommer 4, og Todde Jonsson får besta målverken til KOI. Ta KOI ikke teker av, så gjør på 36 til. Negg folk framme av vøtlen, og så tunnlet og KOI verre nevn. B36 løgarner har gått plass, og til enda vi Berge Midtjord setter punktum. B36 vinner 3-0, og nå 4 stig framme for KOI. NSO-lige har vært svinkende I år, men skulle nøkker vogn være om å få hap I atra stiatallene, var en sikker krav imot I 8-linjen. Men det det gestene som det ikke bedre fire. Antro av fløten som var vi etter leikbanen finner Milan Kulic, så var NSO-leikerne avvareier. NSO restes tog og tok eist iver enn av løter I 4 halvleikjer. Unge Ronavishingren Jan Martin Mortensen skulle finne mer poster ur hesestøvne, men Martin David hever Lysian av. NSO I avloppen. Martin David kommer vel ut, og så kom kjøtt hinveien. Karin Nilsen, som lagt en gåandest av mivøtlen til Happe, til Antro, Vojare til Bjartna Jørgusen, og inne midt 4 I Milan Kulic kommer vi igjen. Hesa fer etna skottranden beter. Maynard Johansson utplasserar vår 1-0 til Happe. Setten I halvleikor bare få minutter gammal. Rasmus Nolse vi en god frysparske. Her inne hans lekrammast av Boltenon. 2-0 og Happe av FM Kaos. Etter målet setter Happe seg fullkomlig av distan, og Conte eisen haft økt lastene og I flere førhånd. Frauer Benjaminsen har vært harstaver for I harspel sørste tøyene, men I Ronavuk var det han I var offre. Justnes Hansen skulle finne rekord for I hesa basta gjerna. Løye av norske domaren ikke røser han herre. NSOI hei og vanlige løyte jeg bjør på I 17. halvleikje. Hentan skådrunden fra Einar Hansen den nærmeste der kom en normalmålaga. Her vi vinner Happe 2-0, og nå skal velja mer enn ytla til om Happe ikke kan prøve seg vi enn FM heite. Og der får jeg snjena fram urbyrjan I Sarsbygere. Til langt I minutter I versten I gavuhyret at Hampa vil spalte fryr av en vujingalagara. 8-0. Heimalige for Onkon etter Mali, og Jessene større fullkomlig at snån og kommer til flere gava rønter. Her da Morris Luvu som røyner kanonene, hesfyr Bjarkar Gesa Turi. Det var ikke nekt at Josa Blau hadde bjør på I 4 halvleikje.
Hette innlegget var besta røntgen til Taimon 4 stegjen. Så 2 minutter etter at 4 halvlegget. Milan Pajcik til Jens Erik Rasmussen, og veteraneren finner Tampa. 2-0 som også var støvant av færre vær til halvlegs. Nu råkna ut de fleste vi at Vikinger fra Brian i 17 halvlegget for å legge trusda for å komme inn at disten. Men dette hender ikke. I stedet det gestene som viser fralike allopspillet har vist alt kappingerare. Morris Lewis har en gåa frisparksrand, og så gjerne røyner Johan Petra Stonkon utifra. 20 minutter lagt av 17 halvlegget og atter i mål i Sarpsborg. 0-2 vester over Hotnarspark som Ricardo da Braga Silva teker. Inn i Brostein und etter balteren for føttene av Jon Nilsen. 3-0 og dysteren til just avgjørder. Lødde 17 vilja Våman hava brottspark til med Gesaturi fettler Ricardo da Braga Silva. Men domaren Ransen Djurus dømer ikke. 70 minutter lagter og en lenge balter bør skåne fram i 0-2 vester Brostein. Og Andreas Dahl Olsen får skalla balter fram vid Trygva Askam. 3-1. 2 minutter 17 byrstes vevnen atter tja Vikinge. Niklas Niklasen sender lenga balt fram. Og atter Andreas Dahl Olsen er rattas det. 3-2. Heimali korte nu nekkfolk fram og Andreas gjør sin nær via kjøtta hatsrik. Men hesfyr Bjarkar Trygve. At Vikinge korte nekkfolk fram gav Justin og Nurvavo nekka kontra målagar. Den største for Tampa, men det kom ikke flere mål i Disnon. 0-2 Vester vinner 3-2 og nummer 2 sti 18 for KI av nast 18. plasset. Vikinger er stegget opp, tar tappa 3 av Diston av ræ. 2 minutter løkter Epistremer for Hotnarspark som Arbjørn Hansen i ære og Atle og 70 netter, 8 minutter Epistrem og en dreim av Brya. Minutter løkter godt spil til Epistreme, bøltren vil hette av fram til Arnbjørn Hansen, som verilig kom fyrir seg, og en verger og vittla til 8-3, 2-0 til Epistreme. By 8-3-lagan mistet og ikke møte og røynta svære atter. Men René Torgar som atter i malen til Epistreme bjergar hegneslige. Stått for i hollag Hans Paul Samuelsen som lengt utifra ved en perlo enn normale skårar til Hollestøna 3-0. Og som Johan Dauer sier, så var andre holdlager bare 4 minutter gammal, ta først Peter Dam Jakobsen røyne seg, Galtsen springer ut til Søren Ankel som avgjør distan 4-0 til Epistrem. Vi åttersleggeren var nekkmere tendere i 17 holdlager, men heppene var ikke vidtøymon. Her det Johan Sømmen Edmundsson til Johan Peter Poulsen, men René er her han skal. Løt og 17 til atterbaspel, men innvill bøltren ikke. Og distan enda vi en 4-0 sikre til Epistrem, som nu ligger i ørenplasser i beste dølten. Det var tjukt i Mjørskar, John og Asgaren hadde trobelager via Suchak og Jack 4 av Vettelnum. Til Heimalie som legger seg fram til 12 minutter i spalter. Rasmus Nilsen legger ballen 4 ur vinstre, og inn i Brosteinen for Nikla Eriksen, panna, 8-0. Til halve time lagter er Heimalie millimeter fra et økjum løslene. Stig Roar Søbstad vil sendre sted. Legger inn til en pura leisen Rasmus Nilsen, men skåter for Dukstrand i Handar og Stonk. Og i stedet det gestene som jauna. Balla Sinko skyter inn i Brostein og fengar inn at Saric bølten. Han er skjøter, smekkar til og bølter sitter i neten at han for Tora Thomsen og Jabbe Malnon. Bant etter utgjennande mal er det atter Rasmus Nilsen som gjør UF-verden i Hovbrudj. Hesefer renner skåpeningren fra Atlund, og kom inn i Brostein ved han felter. Brottspark. Normæren Stig Roar Søbstad vil sette skjøta, men Andreas Ganko vil lurt han av og bjergar. 8-8 affære var til halvdags. Vernek ved Mjørskit at distren byrja i, så var tjafsvart at 17 halvdager ble brukslaver i gongt. Og i Mjørskan er det Nikla Eriksen som legger Heimalie fram 2-1. Og 17 halvdager er ikke mer enn 20 minutter gammal, så er 3-1. Veierleggeren Morten Overgaard kommer fram, og han får prikket hotna i nede. 3-1. Ta 20 minutter lagt av 17 halvdager etter Romer og Ape Bonchnon. Hesfred er Stig Roar som er sønnast av føttene, 4-2. Og i Fermin kommunen bant fyrir distralog tan enat Saric setra Brospark i nede. Mjørska distren Arjun enda 4-2 til Ape som er flikkvande fyrir tøyna. Hetta var fjord syrin til Taimon i sønnaste 5 distnon.